Vi er i gang med hit nummer 27-15-16 år er det som skal ut i aksjon, og det er Peder Skjeltorp som er på hjemmebane har seg nå dermed som har ledelsen, og så var det Tommy som var litt uheldig der og måtte ned om grusen. Peder Skjeltorp, IT, Delfeldt, Finland, Tobias og Markus Hjelmarsson. Det er de fire vi har i tet. Kjempeapplaus der også til Tommy som er oppe på sykkelen igjen. Men helt i fronten her skjer det ting. Det er Peder Skjeltorp som har ledelsen nå foran Simen Johansen. Nesten side om side der har vi Tobias Olafsen. Hitseier er det i hvert fall ingenting å gjøre noe med. Den går til Moss og Peder.